42. 42. Razgledavanje grada. Sightseeing i byen. Je li tržnica otvorena nedjeljom? Torget åpent på søndager? Je li sajam otvoren ponedjeljkom? Messen åpen på mandager? Je li izložba otvorena utorkom? Utstillingen åpen på tirsdager? Je li zoološki vrt otvoren srijedom? Dyreparken åpen på onsdager? Je li muzej otvoren četvrtkom? Museet åpent på torsdager? Je li galerija otvorena petkom? Galleriet åpent på fredager? Smije li se fotografirati? Det lov å ta bilder? Mora li se platiti ulaz? Må man betale inngangspenger? Koliko košta ulaz? Hva koster inngangen? Ima li popust za grupe? Finnes det grupperabatt? Ima li popust za djecu? Det rabatt for barn? Ima li popust za studente? Det studentrabatt? Kakva je to zgrada? Hva slags bygg det? Koliko je stara ta zgrada? Hvor gammel bygningen? Tko je sagradio tu zgradu? Hvem bygd det? Ja se interesiram za arhitekturu. Jeg interessert i arkitektur. Ja se interesiram za umjetnost. Jeg interessert i kunst. Ja se interesiram za slikarstvo. Jeg interessert i malerier.